Hei, mitt navn er Stian Remme, og jeg vant Birken i 2011. Og jeg er Reidar Borgersen, stolt innehaver av Norgesrekorden på 50 km tempo. Til daglig sykler vi for Norges beste landeveislag, Joka Merida. Vi har syklet på Merida-sykler i 2 år, og syklet er kanonbra. De er helt rå. Men selv om Merida lager sykler til eliten, har det sykler til alle andre også. Alt fra de råeste barnesykler til de beste landeveissykler. Så enten du er nybegynner eller erfaren, finn sykkelen som passer for deg på merida.no. Merida, sykkel til alle.